Det var vel noen som hadde tagget meg da. Ja, det var vel, var det ikke snakk om noen markedsverdigreiene med jo, Peder Kjøs? Jo, om kvinner, nei, ja. Var det ikke det? Jo, det var når jeg hadde skrevet den saken, det der om kvinner som mister markedsverdien etter fylte 50. Ja. Det var jo noen som jamret seg over det. I høsten 2021, så var det flere damer som skrev i avisene om at de syntes det var ille at de hadde fallende markedsverdi, eller at noen påstod det. Mm. Og det svarte jo jeg på, for jeg synes det hadde jo vært merkelig hvis vi ikke hadde hatt fallende seksuell markedsverdi etter fylte 50. Altså, eller evolusjonen har jo liksom, det er en grunn til at man er pen når man er ung. Det er jo for at det skal bli flere av oss. Var det slett ordene han valgte som var feil? Ja, og dette er jo, jeg ble så overrasket over den debatten, for jeg husker jeg leste Erik Fromm om kjærlighet da jeg var 13 år, og da ble jeg helt sjokkert. Hva handlet det om? Det handlet om akkurat det samme, nemlig at man har en viss markedsverdi, og så velger man partner ut fra liksom forventningen om en viss gjensidig markedsverdi. Mm. Og det var jo sjokkerende for en 13-åring. Men at det skulle være sjokkerende for offentligheten 2021 og for godt voksne damer, ja, det synes jeg var sjokkerende da. Men for det var, altså, utgangspunktet for det der var jo at det var han, hva heter han, Frode Thuen? Frode Thuen og han... Og Peder Kjøs hadde en sånn der spalte eller et eller annet hvor de skulle svare eller hjelpe en eller annen 48 år gammel kvinne som da... synes menn var veldig egoistiske som ikke ville være kjæreste med henne. Mm. Men hun ville gjerne ha denne typen mann, da, så hadde hun ganske høy, ramme kriterier der. Intellektuell, kreativ. Mm. Det var de tingene jeg tenkte. Og det var jo bare helt latterlig, men det var jo ikke bare det som var utgangspunktet. En ting var hun, kravstore dama, ja, som syntes at verden var slem, så den ikke høye, kjekke, mørke menn var interessert i henne. Og så var det Åsa Lindeborg, som jo er en veldig profilert svensk dame på venstresiden, som skrev i nrk.no om at hun sa nei til å være på TV, for hun syntes hun ble så deppet å se at hun hadde blitt så gammel og stygg. Det morsomme med det er jo at Åsa Lindeborg er jo en av de peneste rikssynserne i Nord-Europa. Jeg skulle gjerne bytte av med henne, men hun orker ikke være på TV. Og det synes jeg var litt komisk, for jeg orker jo, ikke sant? Mm. Til tross for at jeg da både er styggere og fetere enn Åsa Lindeborg. Og så var det en som het Eva Tryti, som hadde skrevet noe lignende i Klassekampen. Og så var det en fjerde sak, og det var også, du blander sammen, hun kravstore i Aftenposten, og Peder Kjøs og Frode Thuen, det var at de svarte på et avisinnlegg, en anonym kvinne. Akkurat, ja. Mm. Var det det, men var det ikke det som gjorde at det eksploderte? Jo, da eksploderte totalt, og det var at de kunne bruke ordet mark. Markedsverdi, ja. Var liksom, men vi blander jo litt sånn epler og pærer og bananer her, for altså når det gjelder markedsverdi på sjekkemarkedet, så synes jeg det er helt sånn komisk at folk skal bli overrasket over at den verdien faller morgenen. Og så sier folk, ja, men gjør jo ikke det for menn. Altså, for det første gjør den jo det for mange menn, og for det andre så er det litt sånn, ja vel, altså, get used to it, verden er urettferdig, men det er noe i en debatt, men så var det jo dette med Eva Tryti hevdet jo i Klassekampen at hun ikke lenger blir ringt til av mannlige journalister, bare kvinnelige, at hennes alder gjør at hun er mindre populær i mediene, og at det sånn sett er en diskriminering av godt voksne kvinner. Og da heiste jeg flagget og sa at, vet du hva, det der er faktisk ikke tilfelle. Jeg har levd i offentligheten fra den gangen jeg var pen, til nå hvor jeg fyller 60. Og det er ikke hvordan jeg ser ut, men det er faktisk hva jeg sier. Som gjør, og det at det bare ringer kvinnelige journalister til henne, det kan jo hende at det er fordi hun tar opp typiske ting som kvinnelige journalister er interessert i, mens jeg tar opp ting som typisk mannlige journalister er interessert i, for det er fortsatt litt forskjell der. Hva er det med det her, du kaller det jo syting, og ja, ja. Det er jo som, hva
Hva er det med den her selvopptattheten? Ja, det. Altså, hva er det? Når så på en måte, det villigste eksempelet i den rekka der var jo på en måte, nei, altså, jeg orker ikke å være på TV mer, for jeg orker ikke å se meg selv. Altså, for, hvem er det? For det første, det er ganske normalt å synes du, å høre seg selv og se seg selv på TV, jeg synes det helt jævlig. Ja, det helt jævlig. Det jævlig. Helt enig. Ja. Alle synes det. Altså, på en måte, det, og det er sånn, det handler sånn der teori med, så vi snakker om en eller annen podcast, at de som... Så hvis krasjer hardest, er det liksom de som har vært veldig pene og populære, og det kan være gutter og jenter, kanskje spesielt jenter som da får den hardeste krasjen når de blir ikke 40, og er vant med på en måte en slags oppvartning, oppmerksomhet, og en selvsikkerhet som på toppen er borte, og en kropp som er i full forvandling, er de som tryner hardest og ikke vil på post 40. Ja, ja jeg tror jo det. Og mannen min, jeg har snakket litt om det, altså hva handler dette om? Og jeg fikk også noen sånne smarte kommentarer på Facebook-siden med at hvis du er vant til at du får oppmerksomheten når du går inn i rommet, og er vant til... altså, jeg har jo også merket noe av det. Jeg husker når jeg jobbet i Sparebanken Nord på 90-tallet, og var rundt 30. Jeg kom jo liksom rett inn i ledergruppa, og jeg trodde jo det var fordi de syntes jeg var... sa så mye smart i etterkant. Nå har jeg tenkt, det var jo kanskje fordi jeg synes det var hyggelig å ha en søt jente der. Mm. Og jeg tenker, hvis du har hatt veldig mye av det der, så blir jo krasjet veldig hardt. Men for oss som bare har liksom hatt litt av det, så er jo ikke forskjellen så innmari stor da. Mm. Men hva er det med disse her... du er også inne på det med kroppspresset også. Ja. Altså, hva er... Det altså, jeg har lurt på sånn der, fordi jeg har jo mine egne mistanker, jeg vet ikke om du hører hva du mener om, det er sånn, hvor er det dette kroppspresset kommer fra? Altså, det er sånn første, om du ser på alle sånn billboards langs veien, se på, på filmer og blader, liksom, overalt liksom, vi blir fôret med tynne og barbier, og sånt, men er det ikke, ja, jeg skal ikke gå med min idé først, men hva er det med dette kroppspresset? Som, hvor kommer det fra, hva er det for noe egentlig? Nei, altså det eneste som har uttalt seg negativt om mitt utseende, det er jo andre kvinner. Nettopp. Og det er gjerne andre kvinner som skal selge meg noe. Jeg fikk jo, da jeg var i luksusfellen, så fikk jeg jo en stylist som skulle hjelpe meg med utseendet. Det synes jeg var veldig fair og veldig ok. Og hun var veldig flink. Men jeg bet meg jo merke i at etter at hun hadde lært meg å sminke meg selv, og jeg traff henne uka etter, så sa hun, ja, er liksom problemene over nå? Så jeg, hvilke problemer? Jo, de røde flekkene du har i ansiktet. Så tenkte jeg har alltid tenkt at jeg hadde fersken hud. Mm. Og så plutselig så tenker jeg liksom, disse røde flekkene i ansiktet, altså de fleste av oss har jo liksom noen felter i ansiktet som er litt sånn rødere enn andre, men alle disse kommentarene er jo på en måte fra andre kvinner da, menn snakker jo ikke, altså ordentlige menn snakker aldri nedsettende om andre kvinners utseende, så har jeg truffet menn som gjør det. Jeg husker faktisk en mann i ledergruppa i den banken, hvor vi var på tur til London, og han drev og kommenterte kroppen til alle damer som gikk forbi, både de han syntes var fine og de han ikke syntes var fine. Og jeg opplevde jo det rett og slett at fy fader for en dust. Mm. Der lærte jeg det. Han er en dust. Og sånn i ettertid, MeToo og sånn, det er jo ting som har vært bra med MeToo. Definitivt. Ja, så tenkte jeg at hadde det vært i dag, så hadde jeg sagt til han, du, hvordan er du prater? Mm. Sånn prat, altså, er du helt idiot?